Tidevann. Tidevannet økning og redusering av havnivået forårsaket av rotering i gravitasjonssystemet, jorden, månen og solen. Variasjonen i nivået mye større når jorden, månen og solen i linje, eller nesten i linje. Derfor det høyeste og laveste tidevannet på dager med ny- og fullmåner. Disse variasjonene i havnivå har forutsigbare sykluser, men blir også påvirket av formen av landmasser. Dette hvorfor du alltid bør referere til lokale tidevannstabeller for å finne tidevannstidene og nivåene. Det den enorme bevegelsen av vann som skaper sterke tidevannstrømmer og varierer vannivået. Derfor den beste tiden å dykke på ved flo eller fjære, som øyeblikket når høy- eller lavvannet har nådd sitt maksimumnivå, og vannbevegelsen på vei til å endre retning. På disse tidene det lite eller ingen strøm.